Right, let's go, Atle. Let's go. Hva var det vi gjorde sist, holdt jeg på? Åh! Oh. What? Ok. Så mye dritt du snakket når du kom frem, da, så bare... Faen, det er en til! Den har du. Åh, oh, dæven. Åh, oh, herregud hvor mange det var! Ja, det var veldig ånig. Husker du seriøst hva du gjorde sist? Jeg husker vi gjorde noen av de tempelgreiene, det er det eneste. Ja. Jeg tror vi gjorde alle. Jeg fant et sidequest som er der borte i hvert fall. Ja. Men kan man ikke peke? Nei, det er kanskje et annet spill jeg tenker på nå. Cyclops. Åh! Jeg skal beskytte deg! Åh, rakk ikke å spåne engang. Jeg liker at det er noen sånne splatt-klatter-enheter i da. Ja. Er det der? Er det den liksom? Yes. Hva skjer her da? Må vi gå inn i den liksom, eller må vi snakke med den kanskje? Jeg prøvde, men det går jo ikke. Å, der ja! What? Jeg bare spammer jeg, jeg vet ikke om det er det som gjorde det. Ja, det gjør jeg også. Er det rett på boss, liksom? Å, herregud. Jeg har ikke spilt et FPS-spill på... Å, dæven, da var det en øks, ja. Nei, det er det samme her, altså. Sniper. Så er det vel noen spells? Hva stemmer der, han der sopp-duden min? Åja. Han feis! Beyblade power! Er det en i lufta, eller? Ja, der er. Faen, er det? Au, dæven! Au, faen, det var jo, hva gjorde vondt? Jesus. Men så kastet jeg økser! Jeg tror det er han her. Å, det klikker jeg for han. That's my boy! Åh, hva faen er du? Biatch! Take that! Altid en dude som skal sprenge seg selv, ass. Er det? Det var inventory full! Oi, det er det første jeg ser, ja. Oi, her er han! Åh, han er etterpå! Åh, han er etterpå! Hva er det deg, ja? Jeg kommer. Der kom Beyblade-kraften inn, ja. Hallo? Inventoren min er helt full, ass. Å, du har ikke tømt den? Nei, tydeligvis ikke. Det var noen ting jeg kunne lære meg, da. Jo, jeg tømte den etter siste gang vi spilte, faktisk. Ser ut det. Jeg gidder ikke å... Tidligere så har jeg plukket opp absolutt alt for å selge det, men da følger inventoriet opp så jækla fort, så jeg tror ikke... Jeg har liksom mest bare blå, da. Det er ikke noe under det, liksom. Ja, det er nok ikke dumt, det. Weapon. Her er den blå en. Umbral Hooligan of Jealousy, what the fuck? Det virker som noe tull, ass. Det ser jo decent ut, da. Det ser litt ut som den her. What the gun? Nei. Jeg bare føler på meg at det er noe dumt, men... Ser ut som en sniper, mens er det en hagle, liksom. Ja... Et eller annet, og så er det sånn stygt sikte. Ja. Hagle med sniper-sikte, liksom. Oh, en kiste. Oi, vi må ta... Der, ja.
creature is as beautiful as she is deadly, yes? Return to me. I must complete my cream. What? Krem. Complete my piska krem. My cool whip. Oh! Mmm! I got your back, bruh. You've got my back. Likte ikke de krokene. Åh! Oh. Yeah, boy. Han var stygg. Han var ikke død. Jenner og død! Oh. Excellent. My cream is complete. What? My cream! The perfect tan. Er det solkrem? Okay, ja. Jeg likte ikke måten han sa cream på, da. Nei, ikke heller, ass. My cream! Oh, yes, my cream. Kan jeg selge noe ting noe sted, eller? Ja, skal vi ta en tur innom et sted hvor vi kan selge litt? Ja, hvor faen kan vi gjøre det? Sier du? Sted vi har et mission, kanskje? Vi har et par sidequests her, da. Spell to pay og The Ditcher. Ja, ah, bare ta en av de. Ikke noe å si. Sangen, altså. Ja. Shut up! Må vi ned igjen, eller er det det? Det ser det ut til. Men kan vi ikke gå ned her borte? Eller er det her inne, kanskje? Det er kanskje her? Jeg er litt usikker. Vi kan jo fast travel og sånt også, selvfølgelig. Ja, det er... Nei, et quest rett her også, jo. Ah. Tror du det er noen butikker etter over oss? Nei, det er han igjen, ja. Jeg tror vi har møtt på han tidligere, jeg husker ikke. Ja, butikker etter over der, ja. Så... I want to look my best when I try to make up for it. I'm thinking I need a new role. Here, take this sewing pattern. Bare selger alt jeg har inn, tror jeg. Går sikkert bra. But my girl is like super god, so I'm gonna need a bunch of skulls. And my necrosensory perception tells me there's a whole mess of skeletons nearby. Here, let me open up a shortcut for you. Shortcut? While you do that, I'm going to track down some flowers that aren't pointless. This has got to be perfect if I'm going to win my reward to her graces. Nice. Or I could tell her what happened to you, but like make it funny. Chicks love funny. Oh, don't worry about that. I'll tell her. But I want to make sure she feels extra special when I show her to apologize. Ja. Jeg gikk litt frem og tilbake også, for stemmen hans vrengte seg når du sto i nærheten av portalen. But that's why you have to go in there. Fuck him up! Ow. De er død. Jeg kommer endelig bort. Jeg trykker på feil knapp. Ja, men jeg skriker. Skulls and bones and stuff? Seems to me like the man knows what his lady looks. I think it's pretty cute, actually. Oi! Played up. Han er litt vondt, han der.
beskytte stoppduden din! Ja. Da, hva skjedde med meg? Åh, jeg tråkket på sånn der bouncer-greier. She put a restraining charm on. But if I know Bambroski, to be honest, I don't really. You'll probably find a way to break the charm. I just thought you should know. Tornado time! Får du roe deg ned med de tornadoene dine, altså? Nei. Jo. Nå må ikke du bli som Discord. Dordun. Hva faen er det? Leather... Ja. Leather Reviveren, yeah boy. Er han død? Ja. Det er flere av de, ja. Så vant å se de fly, at det var så rart å se de gå rundt. Karakteren din synes det er for lett. Jeg er litt enig. Vi spiller som sagt på det vanskeligste. Ja, ikke sant. Nei, det er som jeg har sagt tidligere, Atle. Vi er for gode. Vi har for mye Borderlands kunnskaper. Vi er rett og slett MLG. Ja. Høy. Men hvor jævla han spant rundt? Flere som ga Beyblader rundt omkring. Ja, det var en Beyblade, det greiene der, altså. Jeg bare satt på at du passer på meg. Og hva holder du på med? Jeg driver og ser om jeg fikk noe... Jeg tror jeg fikk noe bedre loot her. Åja. Og jeg ser jeg blir dyttet på. Ja, jeg prøver å... Vet du? Neida. Jeg undrer om... Jo da, det gjør du, dæven, du hadde litt liv. Ja, da. Så bare jeg ble dyttet på, fyllull, jeg bare har skjedd. Det er hatt battet, altså. You know, I used to try these, like, super dumb pickup tricks to get ladies' attention. Yeah, right. Like, you ever had trouble getting dates, you sexy swashbuckling so-and-so? What? Well, thank you, but truthfully, I was an awkward teenager once as well. And how'd that turn out for you? Well, on one hand, she did kick me in the nuts, but on the other hand, her friend also kicked me in the nuts. Yeah, that tracks. You got a real kickable crotch. Ha! She read you like a book, baby! You there? I'm looking for a tailor. Alright, yeah. Han er en tailor som heter Taylor. Selvfølgelig. Like for money? I mean, yeah, I can totally make clothes. For sure. Just give me what you got. I'll make you something gnarly. Here's the materials and the pattern. Just try to follow it. Make it work. Right, no, for sure. Hang tight, yeah? Oh, what the hell, Tina? Hey, you didn't specify that you were looking for a clothing tailor. Oh, that's being big, baby. Ah, stinks. Abracadabra, here's your fedora. What am I supposed to do with this? Ooh. Thanks, I think. Not really a hat guy. Don't worry.
Så jævlig stygg. Ja, jeg skulle akkurat si det, at det er trynet ditt, altså. Jeg angrer på at jeg gikk såpass nærme. Wow. Valentine, Fred, other person whose name I didn't catch. Here, I got this one. You got us fedoras? Wow. Fedoras? Really shouldn't have. Now you'll always have something to remember the campaign by. I got one for me too, see, look. Oh, yes, I will definitely keep this. Yep, for sure, me too. Thanks, Tina. You are very welcome. Now put him on. No. Not? Oh, hat hair. Super not flattering on me. Okay. Well, Fred, you can put it on. Same, hat hair. You don't even have hair, girl! I know. Still. Uttak nemlig, ass. Ja. Er det det Miriam kommer ta som belønning for D&D-kampagnene? Ja. Skal si at vi krever fedorer. Ja. Vi kommer ikke til å skjønne en dritt. Fedora, jækla random. Her blir det fighting. Det er allerede fighting. Åja. Ja, det er sånn som et fighting-område. Vinne over dama. Det er ikke så mye greier her, ass. Når du Beyblader og jeg fucking tornadoer på samtidig, så blir det bare kaos. Helt. Han tar den på seg. Der, ja. Så kan jeg kledde den akkurat, da. Å. So sorry I missed our anniversary date, but I've got a good reason. William Washington and I LeClue, where in the Wonderlands have you been? I was worried sick. I can explain everything, I promise. Uh-huh. Uh-huh. Before you do, take off that stupid hat. Yeah, that's fair. Look, just wait for me inside, okay? I gotta thank my friend for helping me out. Okay, doll. Just don't keep me waiting again. Adventurer, come on over. You've done me more than a few favors lately. And I don't know how I'll ever repay you. But I hope this is a start. Åh, Atle, Feodoran, vær så god. Now, if you'll excuse me, I gotta make things right. Hvor er han? Han gikk inn i hula sammen med henne der, men... Men hvor ble jeg hatt den? Hva sier det? Kanskje det er litt sånn Luigi's Mansion-opplegg, at du bare putter den i baklomma, men det ser ut som du putter den i ræva. Nei, faen, finner den ikke der, eller? Jeg ser ikke hvor den ble jeg. Og jeg kanskje vi må på noen sånne customize-greier? Ja, kanskje det. Og der.